Hallo alle sammen, og velkommen til en ny video her på kanalen. Så i dag tenkte jeg å snakke om det jeg snakket om i den forrige sitt-ned-videoen, altså at jeg er ferdig å være, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det. Noen ganger kaller jeg det at jeg er all in, inspirert av hun Stephanie Buttermore, som jeg linket til sist gang. Hun kaller det for all in, noen ganger kaller jeg det for fuck it, fordi at det er the fuck it diet. Det er en bok, en podcast og en Instagram-konto som jeg også vil anbefale. Jeg driver og leser den boka nå. Jeg har hørt alle podcastene, og noen ganger så kaller jeg det bare at jeg er ferdig. Punktum. Så vi kan kalle det for det, jeg er ferdig. Hvis du ikke vet hva jeg snakket om, så gjerne se den forrige videoen, for at den på en måte er en veldig grei start å begynne på. Men jeg ville bare sette meg ned, jeg har vært på jobb, jeg har vært og trenet, ikke dusjet, hatt med seg Express her, men jeg var litt sånn, nå vil jeg filme det. Derfor gjør vi det. Når jeg har sett denne videoen, og når jeg har snakket med folk, det har vært veldig mye positiv tilbakemelding, så tusen takk for det. Så ja, når jeg har sett videoen tilbake, nå i ettertid, så har jeg hørt det mest ut at jeg har gått rundt, og at det eneste jeg har tenkt på er å ikke spise, og det er det absolutt ikke. Det som egentlig har vært det største problemet er jo, jeg vil ikke kalle det ortoreksi, men det ortoreksi er uten at jeg har fått diagnostisert noe som helst. Så ortoreksi er at man higer etter å spise perfekt og rent, og så sunt som mulig. Tren masse. Altså, du skal være perfekt. Og det hørte jeg faktisk på en podcast. Det var en som er ernæringsfysiolog, og hun kalte det for spiseforstyrrelsens OCD, rett og slett. For du vil ha alt perfekt. Alt skal gå sånn. Så det er rett og slett sånn jeg har alltid likt å trene. Vi kan begynne der. Alltid likt å trene, og som dere vet, jeg er utdannet PT. Jeg har en bachelor i folkehelsearbeid med en bredde i idrett. Så jeg har hatt veldig, veldig mye trening og idrett og sånn her som handler om det på et høyere utdanningsnivå. Dette nevnte jeg i forrige video, men jeg kuttet det ut før videoen ble så lang. Men både på treningssiden, ikke så mye på treningssiden, men mest på ernæringsfagene jeg har hatt. Det er ikke sånn kjempe mange, men jeg har hatt ernæring i Kristiansand. Jeg har hatt ernæring her i Bodø. Og spesielt i Kristiansand så var det ekstremt stor fokus på kalorier, og det gjorde ikke min tankegang noe bedre. Jeg vil ikke kalle det ortoreksi, for jeg har ikke hatt ortoreksi, men jeg har hatt sånn tankegang. Skal man spise så perfekt som mulig? Så jeg var altså helt sånn, hver gang jeg spiste noe med sukker, så var det dumt. Det var ikke det at jeg aldri spiste det, for det gjorde jeg. Men hver gang jeg spiste det, så følte jeg at dette var nei-mat, dette var usunt, dette var ikke bra, gikk alt og tenkte på at dette er dumt, du må gjøre det bedre i morgen, eller ikke spise mer av dette resten av dagen, eller uansett sånn. Det er mest den mentale delen av det, og det gjelder egentlig alt det her. Selv om jeg likte å trene, så har ikke all type trening, eller all mengden med trening jeg har trent, vært på grunn av at jeg liker det så godt. Det er det jeg har sagt til veldig mange når folk er sånn, åh, du er så flink å trene, mens jeg trener 10 økter i uka. Noe av det var jobb, men jeg er veldig, veldig glad i å trene. Jeg har fortsatt å trene, men jeg har kuttet grassat ned på trening. Altså, du blir ikke å se meg joggende i nærmeste fremtid, for å si det sånn. Og du blir ikke å se meg gå tur hver eneste dag, for å si det sånn. Og det har jeg gjort på et tidspunkt i livet mitt, så både gikk jeg tur. Kan du fokusere på meg? Jeg gikk tur i tillegg til at jeg trente, altså styrketrening. Så veldig, veldig, veldig mye av kardiotreninga, utholdenhetstrening, alt av intervalltrening har jeg gjort kun fordi jeg har lyst til å forbrenne fett. Ja, jeg går tur nå. Ja, jeg blir å gå tur mer, men jeg blir ikke. Du blir ikke å... ser du meg på en Tabata-time, eller at jeg springer intervaller, eller uansett, så må du dreie meg bort derifra og hive meg ut og spørre hva er det som skjer. Fordi det, all den treningen jeg har gjort, har kun vært på grunn av at jeg vil forbrenne fett. Unntaket, etter ett unntak, og det er spinning. For det synes jeg er kjempe artig. Når det er vinter, og jeg ikke kommer til å gå noe ute i det hele tatt, for jeg liker å gå i fjellet og sånn, så blir jeg nok sikkert å ta litt spinning og sånn. For det
synes jeg det gøy. Og det deilig å kjøre seg ut på noe du virkelig liker. Hovedtreningen jeg gjør styrketrening, det jeg har gjort i dag. Sist jeg var trenet, det var 24. juli så han viste for å skrive opp hva jeg tar i de ulike øvelsene. Og i dag er det 10. august, så det veldig lenge siden. Jeg har hatt ferie, jeg har hatt sommer, jeg har bare fort å trene når jeg vil. Og det var tilfeldigvis da. Jeg har gått tur da, med styrketrening, og jeg merker så utrolig stor forskjell. Jeg har bare trenet når jeg hadde lyst. Jeg har ikke suttet meg ned på en søndag kveld og vært sånn, da skal jeg trene, da skal jeg trene, da skal jeg trene, da skal jeg trene. Som jeg gjorde tidligere. Og jeg trente helt ekstremt mye. Og selv om jeg sa til folk at, å, det her er hobbyen min, jeg liker det jo så godt, bla bla bla, så er ikke for min del, så er ikke 5-6 økta i uka. På grunn av at jeg har så lyst. Da er det heller andre ting jeg har lyst til å gjøre i hverdagen. Så kommer vi til selve maten. Her også er jo de her tankene jeg har, det at jeg skal være så perfekt og så flink og så ren som mulig. Det er jo ting jeg har spist, men det er det mentale, det absolutte der, hvis jeg spiser noe usunt. Jeg sier det i quotes, fordi at det finnes ikke bra og dårlig mat. Det finnes mat, og det finnes mat med sukker, det finnes mat uten sukker, og det finnes mat med, uansett, du skjønner hva jeg mener, så derfor er det usunt og sunt. Jeg har hatt ganske mye ting som ikke har vært lov, som jeg nevnte sist, så var det Nugatti, jeg også nevnte, tror jeg, den siste vloggen min, så nevnte jeg at frokostblanding, sånn sukkerfulle frokostblanding, egentlig alle frokostblandinger, jeg har egentlig aldri vært som frokostblandingperson, turns out, I am! Og det her med å lage saus til mat, for eksempel. Egentlig aldri vært noen fan av det. Bare det her å finne noe jeg har lyst til. Sånn, når jeg begynner å bli ferdig på jobb, for eksempel, og det kommer en sånn, åh, det har jeg lyst til middag. Og da å fære og kjøpe det, og så spise det. Det har aldri vært en greie. Det har vært både på grunn av økonomiske ting, sånn, jeg har mat hjemme, jeg spiser det jeg har, men også veldig, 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 veldig stor prosentandel, så har det vært sånn, det er alt for usunt, det kan du ikke spise, det må du vente helga, og så når helga kommer, så har jeg så mye jeg vil spise til klokka vel. Så det som på en måte er løsningen på det her problemet, så med mat, så har jeg rett og slett bare måttet ta opp hendene, og bare, du kan spise hva du vil. Så det er det jeg har gjort siden starten av juli, så vi er litt over en måned inn nå, ikke noe veldig lenge, men allikevel over en måned inn. Jeg elsker det, og jeg merker veldig stor forskjell på meg selv mentalt og fysisk allerede. Kommer det til sånn som klær for eksempel, tidligere, når et plagg eller flere har begynt å bli trang, så har jeg har egentlig ikke tenkt sånn at det er plagget sin skyld på en måte. Det er plagget som jeg bare kan hive ut, bli kvitt. Men det er meg som må bli mindre, sånn at det plagget passer. Jeg har sagt, hun mamma sa det her, jeg har til og med sagt det her til mamma, sånn, kast ut alle klær som ikke passer, så hvis du blir noe tynnere, en gang i fremtiden, så kan du heller kjøpe deg klær du liker da. Men tror du jeg hørte på mine egne tips? Nei. Så jeg har hatt mange sånne plagg som har vært sånn akkurat passelig, men sånn nå når jeg har lagt på meg litt, så bare ut. For det første ukomfortabel, for det andre jeg føler meg ikke fin, og de ser sikkert ikke så veldig fin ut. Og det er nok til at jeg sikkert har lagt på meg 2 kilo, så har de sett stygg ut. Synes jeg i hvert fall. Så det er masse plagg nå som jeg bare blir kvitt. Og også, jeg har merket at noen plagg har jeg valgt fordi jeg føler jeg ser tynnere ut i det. Ikke fordi jeg nødvendigvis liker det plagget så veldig, eller det er veldig praktisk, eller uansett. Men fordi jeg ser smalere ut, eller ser tynnere ut, eller ser ut at jeg har muskler i det plagget. Så det har også vært en sånn liten sånn... Og det kommer jeg nok fortsatt til å må jobbe med fremover, når jeg nå kommer til å legge på meg enda mer, at jeg velger klær fordi jeg liker klærne, og ikke fordi kroppen min ser tynn ut i den. Det samme gjelder når det kommer til video og bilder. Noen ganger så har jeg likt et bilde, ikke fordi at nødvendigvis jeg føler jeg ser sånn, eller sånn, det var et veldig fint bilde, men fordi jeg ser tynn ut i det. Fordi du ikke ser dobbelt haka mi i det, fordi at kinnene ser fin ut, fordi at, ja, sånne veldig, veldig rare ting. Så jeg har faktisk måttet gå igjennom Instagramen min og slettet masse bilder som jeg vet, så
som sikkert ikke noen av dere har sett. Eller sånn tenkt over sånn, åh, hun så tynn ut. Eller uansett. Der jeg vet at grunnen til at jeg la ut dette bildet var fordi jeg følte meg tynn. Så nå er det masse færre. Masse færre. Det er færre, veldig, veldig færre. Færre bilder på Instagramen min, fordi av den grunn. Så hele løsningen på det her er jo rett og slett å bare finne ut, plukke opp hva som er sånn her dietkultur, som vi kaller det. Ting, uansett om det er mat, trening, tankegang, tanker om alt. Når det kommer til mat nå, så driver jeg bare spis det jeg har lyst på. I starten så følte jeg jo at jeg spiste hele tiden, og det er faktisk, det er sånn det skal være. Nå har jeg hørt så mye podcaster, lest ting, lest i bøker, og folk er leger, og de er terapeuter, de er ernæringsfysiologer, jeg må sette meg for. Innenfor det temaet, og det er studier på det at hvis kroppen din har vært i en hungersnød, eller folk under krigen, eller uansett har vært, ikke har fått mat, altså vært i en sult, noe du gjør når du er på en diet, fordi at du lar ikke deg selv spise det du egentlig vil. Det eneste som funker, det er å bare spise. Fordi at du må lære kroppen og hodet alt at du får mat. Når du er sulten, så får du mat. I starten så vil man bare spise og spise og spise og spise. Både fordi at kroppen din bare, oh my god, jeg får lov til å spise som jeg vil. What? Men også fordi at, i hvert fall for min del, så hadde jeg så mye produkter som jeg ikke har latt meg selv få lov til å spise. Det er rett og slett bare, jeg må spise meg det, jeg må spise det, jeg må spise det. Og det også er en ting at hvis du har hatt forbudt matvarer, det her sa jeg jo den forrige videoen også, at man lar seg selv kjøpe det, og det er ikke sånn at man nødvendigvis blir å spise så mye ut av det. Den nougatiboksen, det var det. Jeg spiste noen brødskiver med det, men ikke så glad i nougatiboksen, så blir jeg kjøpt det igjen, liksom. Frokostblanding derimot har jeg kjøpt mer av, og det som vi har funnet ut, jeg liker frokostblanding veldig godt. Så helt i starten, jeg vil jo kanskje si de tre første ukene, så følte jeg jo at jeg var sulten hele tiden og spiste hele tiden, og det var jo sikkert fordi jeg var det. Men så har det sakte, men sikkert, altså, jeg kjøpte sånne frosne edamamebønner. Men de var frossen, så jeg måtte legge de i vann litt, bare for å defrost de. Og så spiste jeg liksom middag, for jeg tenkte sånn, ja, jeg tar de når jeg er ferdig å spise det jeg spiser nå, så er defrostet. Det er Tina. Og så skulle jeg gå og legge meg, og da så jeg at jeg hadde glemt maten. Og det tror jeg aldri har skjedd i hele mitt liv. Jeg har aldri glemt at jeg har begynt å lage noe mat. Og at jeg blir veldig mye fortere mett nå. Tidligere så kunne jeg, når jeg kom hjem fra jobb på ettermiddagen, kunne bare spise og spise og spise. Og egentlig aldri føle at jeg ble mett. Og da trodde jo jeg sånn, ja, det er jo bare fordi at jeg er så avhengig av mat, og jeg må spise masse mat. Men det var fordi jeg hadde holdt tilbake mat, jeg hadde restriktet. Jeg finner ikke noe bedre ord, jeg synes restrict er et veldig beskrivende ord. Og det er derfor man spiser så mye når du først får lov å spise. Så det har vært en sånn her veldig om, senest i dag, når jeg spiste middag. Jeg var så sulten etter jeg trenet, og jeg var helt, og da er jo jeg vant til at da kan jeg lage meg helt sykt mye mat, og bare spise opp alt, og fremdeles har lyst på mer. Men nå lagde jeg meg, jeg spiste, jeg vil si faktisk bare halve måltid. Og jeg måtte legge halve i en matboks som nå ligger i kjøleskapet. Og igjen, har aldri skjedd det, altså sånne ting skjedde ikke tidligere. Når jeg har spist hos andre, så har jeg alltid følt sånn, åh, jeg kan ikke spise mer, for jeg føler meg så teit, for jeg spiser så ekstremt mye. Spiste hos søstra mi her for et par uker siden, og ble faktisk ordentlig mett når jeg hadde spist nesten samme mengde som de andre. Og da var jeg sånn, shit, jeg føler ikke sånn, åh, kan noen nevne at vi skal spise noe annet, noe dessert eller snack, sånn at jeg slipper å si sånn. Kan vi ta mer? Og et annet eksempel er potetgull og dipp. Det har vært min sånn der favorittsnack. Sånn, treat thyself. Tidligere på en lørdag for eksempel, jeg har mange eksempler på når jeg har jobbet på lørdager. Da har jo jeg visst at når jeg kommer hjem, så kan jeg spise hva jeg vil. Og da har jeg kjøpt en stor frossenpizza, en potetgull, rømme, dipp, og så kanskje en sjokolade i tillegg. Og da har jeg spist den pizzaen rett etterpå gått til potetgullet, spist opp hele potetgullet, hele rømmen,
Og gjerne hele den sjokoladen. Og hvis du tenker bare på hvor mye mat det er i en rømme bare. Hvor mye mat det er i det potetgull. Altså, det skal være nok med den ene pizzaen. Og nå når jeg kjøper meg en pizza. Tidligere så har absolutt ikke en frossen pizza vært nok. Der har jeg vært sånn, jeg må ha noe mer hvis jeg skal spise bare pizza. Nå er det absolutt nok. Jeg er fremdeles der at jeg tror jeg må ha så mye mat. Sånn at nå har jeg masse mer mat i skapet enn jeg bruker å ha. Så jeg som er sånn her, jeg liker å spise opp maten i kjøleskapet og i skapet. Jeg har virkelig måttet jobbe nå fordi at jeg har mye mer mat. Og sånn sett er det jo bare bra. Det er jo bare et tegn på at det her funker virkelig. Det er så deilig. Det er nesten sånn 10 kilo har bare blitt tatt vekk fra skuldrene mine. Og ja, jeg går opp i vekt. Og selvfølgelig gjør jeg det. Og nei, det gjør meg ingenting. Nå er det bare en sånn overgang der kroppen min finner ut hvor den har lyst til å være. For jeg vil nok absolutt fortsette å gå opp i vekt. Og jeg vet ikke hvor lenge det er til at den blir på en måte å finne sånn. Her skal jeg være. Her rundt omkring her liker jeg meg. Kan jeg allerede ha funnet det? Det vet jeg ikke. Men jeg vet bare at jeg fortsetter å gå opp i vekt. Det gjør meg ingenting. Det går helt fint. Og nå har jeg ikke tenkt en eneste gang at jeg føler at jeg ser stor ut. Når du ser valka utenfor kroppen, så vil man automatisk tenke, å herregud, jeg må skjule det med en gang. Men nå har jeg vært og badet i bikini og masse sånne her, og bare følt meg veldig, veldig bra. Jeg har ikke vært sulten. Så, det er så deilig. Så, jeg vil bare si sånn, veien videre nå. Jeg har lagt det fra meg, og jeg fortsetter å legge fra meg. Kameraet slutter å filme. Men slutter å følge folk, slutter å les om ting, se på bilder, se på videoer, uansett folk, ting og alt som kan, som jeg merker, som trigger meg. Folk har følt på YouTube i år, i flere år, har jeg nå sluttet å følge, fordi jeg merker hvor diet-obsessed de er, og hvor farlig det er at de går opp litt i vekt, og så veier de ingenting, og det er veldig, veldig deilig. Heller begynte å følge andre folk, og som nevnt i starten, så leser jeg The Fuck It Diet, og den vil jeg absolutt anbefale. Jeg kjøpte en tilbok som heter Health at Every Size. Altså, alle de her gjestene på podcastene, alle som har podcastene, sånn her, de nevner den boka, for hun er lege. Hun er et helsepersonell, rett og slett. Og det er ikke så veldig ofte at et helsepersonell kommer ut med en sånn bok som heter Health at Every Size. Og det, jeg vet, det er en veldig stor diskusjon på nett for tiden om obesity og hvor sunt ting er og bla bla bla. Men jeg vet bare for min del at jeg er mye, mye, mye. Jeg har mye bedre helse nå. Når jeg veier mer og spiser mer enn jeg hadde da jeg veide mindre og spiste mindre. Og trente mer, ikke minst. Vi må alle bare finne ut hva som hjelper for oss. Og være veldig ærlig med oss selv. Hvorfor spiser jeg sånn her? Er det en grunn? Er det fordi jeg er redd for å gå opp i vekt? Er det fordi at jeg tror at det er veldig usunt for meg? Er det like jeg å trene seg her mye? Og så videre og så videre. Det var bare det jeg ville si. Sånn er det nå. Og det her, jeg blir garantert å snakke masse om det her, så hvis dere ikke vil høre om det, så er det veldig synd for dere. Men jeg tenkte sånn her, herregud, når vi kommer opp mot jul, jeg kan ikke huske en... Nå blir det sånn deep. Men jeg kan ikke huske å ha en høst og en oppbygging til jul og advent der jeg ikke har vært super streng med mat, fordi jeg har lyst til å look my best og feel my best til når jeg har vlogmas og når vi tar bilder til jul og bla bla bla. Men nå er det så mye options. En video jeg hadde så lyst til å filme i fjor var at jeg skulle prøve ut masse julemat, sånn julesnacks, jule, alt som har med liksom jul å gjøre. Men da var jeg sånn, da blir det så mye usunt. Tusen takk for at dere så denne videoen, og vi ses i neste. Enten om det blir en vlogg, eller om det blir i dette temaet. Kanskje jeg plutselig må handle med masse, masse nye klær, for jeg passer ingenting. Vi sjåst. Ha det!